Så hvis dere har mobiltelefon med batteri og lyst til å bruke litt, så det veldig flott her oppe når dere tenner lyset på... You guys are cheating. You've been to an aha concert before. Det ser veldig flott ut herfra. Da ser vi de bakerst også. Dette Lifelines. Oslo, with our friends around, that's all. Oslo.